Han forente religion med vitenskap og tro med fornuft, og han er en av historiens største teologer. Thomas Aquinas døde for 750 år siden, og bak denne fasaden finner vi et berømt monument over hans gjerning. I en av Romas fineste kirker, Santa Maria Sopra Minerva, finner vi dette maleriet av den store Thomas Aquinas. Kirkens forstander innrømmer gjerne at den hellige Thomas er et av hans største forbilder. Lui aiuta a imparare a pensare, a fidarsi dell'intelligenza, a fidarsi delle proprie capacità di volontà. Lui mette molto in evidenza che ogni persona umana riceve da parte di Dio tantissimi doni nella storia del pensiero, la razionalità. Lui ha dato dei grandissimi contributi per preparare la modernità. Bildet av Thomas Aquinas er et av de første renessansemalerier i Roma, og det er laget av firenzemaleren Filippino Lippi. Verket er en del av det såkalte Carafa-kapellet, en stor attraksjon i kirken Santa Maria Sopra Minerva. Lui usa l'arco triumfale, tipico della cultura romana, e invece di glorificare un imperatore, glorifica il santo con la sua dottrina e vuol far vedere la bellezza, la grandezza dell'insegnamento di San Tommaso a servizio della conoscenza di come Dio si è fatto carne. Thomas Aquinas var rikmannssønnen som ble tiggermunk og som knyttet bånd mellom førkristen filosofi og kristen tro i middelalderen, en revolusjonerende tanke på 1200-tallet. Han ble kåret til helgen i den katolske kirke, og på 1500-tallet ble han erklært som kirkelærer. Lui è nato in un paesino del Lazio, Roccasecca, che è a pochi chilometri da Roma. Allora si organizzano pellegrinaggi, festeggiamenti, perché poi è morto a pochi chilometri dal suo luogo di nascita, Fossanova, dove venne custodita la sua memoria molto, in modo molto vivo, molto bello. I år er det altså 750 år siden Thomas Aquinas døde, og han minnes ikke bare som en av historiens største teologer. Thomas Aquinas skrev også vakre salmetekster, og en av dem kjenner vi som Panis Angelicus, englenes brød, en hyllest til det hellige nattverdsbrød.